Gode landsmøte. I går var det mange som flirte da Geir sa at det var mange der ute som ikke tror at vi senterpartister ikke anerkjenner fisk som mat. Men det er faktisk sant. Derfor er det bra at vi omtaler en av Norges viktigste næringer i dette manifestet. Det er ingen tvil om at havbruksnæringen har et enormt potensial, og dette potensialet må forvaltes med omhu. Troms Senterparti mener at havbruksnæringen har mulighet til å øke sin aktivitet hvis dette blir gjort på riktig måte og i sameksistens med fiskerinæringen. De nærmeste årene vil verdens befolkning øke fra 6 milliarder til 9 milliarder mennesker. Verdens økende befolkning trenger mat og energi, og Norge kan bidra med, til å dekke begge områdene. Dette skaper et godt grunnlag for et marked for havbruksnæringen globalt sett. Grunnlaget for veksten i havbruksnæringen må være bærekraftig vekst. Dette bør etter vår mening dreie seg om en debatt og et forhold som klart definerer hva som akseptable fotavtrykk. Alle næringer setter spor etter seg, og den erkjennelsen må være utgangspunktet for denne debatten. Spørsmålet hvilken nivå vi vil akseptere når det kommer til miljøpåvirkning. Nivået med tanke på lus og rømming sentrale tema. Jeg vil også legge til at definisjonen på akseptable forhold må være kunnskapsbasert. Jeg vil gi ros for miljøløftet som næringen har satt i gang selv. Det svært positivt å vise at næringen tar utfordringer på ramme alvor, og vi har forventninger til at disse tiltakene vil gi en god effekt. Det nasjonale prosjektet for å bekjempe lus som satt i gang gir resultater. Alle bedriftene med, og det viktig for best mulig koordinering, opplæring og utvikling av nye strategier. Målet å komme fram til løsninger som gjør at næringen slipper å bruke legemidler i lusebekjempelsen. Et eksempel bruk av leppefisk og rognkjeks, som miljøvennlig og naturlig form for avlusning. Dette har vist seg å gi gode resultater. Også her må vi sikre at myndighetskravene kunnskapsbasert. Havbruksnæringen en næring for fremtiden, og særlig har vi et stort potensial vi må forvalte på en forsvarlig måte. Vi må derfor i enda større grad legge til rette for rekruttering til næringen, og da kanskje særlig i Nord-Norge, hvor vi ser et enormt vekstpotensial. Aldri før har norsk sjømat vært så populær. Det må vi utnytte. Norge og verden trenger den norske havbruksnæringen. Det er også viktig å presisere at denne næringen en av de største distriktsnæringene, som gir tusenvis av arbeidsplasser og enorm verdiskapning. Takk. Takk skal du ha. Da det 173 Bente Bondhus, deretter 297 Helge Guttormsen. Vær så god.